Omsorgsovertagelse jo et veldig stort inngrep overfor foreldrene. Det antageligvis det største man kan gjøre mot en mor og en far. Og det gjør jo at man har mange rettssikkerhetsgarantier. Og hvis man leser i media, så kan man jo kanskje tenke at det barnevernet som tar omsorgen, som bestemmer dette her. Det det ikke. Barnevernstjenesten, de utreder det og legger frem et forslag. Og det forslaget skal behandles først på forvaltningsnivå hos noe som heter fylkesnemnda. Og så fatter fylkesnemnda et vedtak. Hvis man uenig i det vedtaket, hvis foreldrene ikke enige i omsorgsovertagelsen, så kan de bringe det inn for domstolen, og det kan også kommunen. Og deretter så behandles det i tingretten. Den dommen man får i tingretten kan ankes videre til lagmannsretten og til slutt i Høyesterett. Når man har uttømt alle muligheter i norsk rettssystem, og saken endelig der, så kan staten Norge klages inn for den europeiske menneskerettighetsdomstolen EMD. De går ikke inn og endrer realiteten i saken. Det de kan gjøre å gi staten Norge kritikk, og eventuelt utmåle en erstatning til de private parter. Når barnevernstjenesten har sendt inn en sak til fylkesnemnda, så berammes det et såkalt forhandlingsmøte. I noen saker så ønsker partene en dialog og se om det mulig å finne noen forhold man kanskje kan være enige om. Da kan de samtykke til noe som heter en samtaleprosess, og det en enklere prosess enn det som skjer i et forhandlingsmøte. I samtaleprosessen så det ikke 3 stykker i nemnda, sånn som vanligvis. Da det bare et fagkyndig medlem og nemndsleder. De fleste fylkesnemnder har egne rom, hvor vi sitter rundt et bord, og ikke som en rettssal oppsett. Og hvor det en dialogform og en mye mer uformell tone. Formålet med samtaleprosess å bedre partenes dialog. For veldig ofte den ganske fastlåst. Og det å bedre dialogen alltid til barnas beste. Noen ganger får man til gode løsninger som kan prøves ut for en periode, og så kan man få et nytt samtalemøte. Andre ganger ikke, men hovederfaringen at dialogen blir bedre gjennom en samtaleprosess. Nei, det generelt. Ok, ja, men da... Nå det også veldig vanlig. Fosterforeldre ikke part i en samtaleprosess, og vanligvis så deltar de ikke der. Noen ganger kan fosterforeldre komme inn, kanskje forklare seg. Og noen få ganger hender det at fosterforeldre faktisk deltar som en av deltakerne i et samtalemøte. Men det krever at partene, det vil si barnevernstjenesten og foreldrene enige i at det en lur løsning. Barnevernstjenesten må fremlegge forslag for fylkesnemnda for barnevern og sosiale saker i saker som dreier seg om omsorgsovertagelse, samvær, alle restriksjoner på samvær, som tilsyn, sperret adresse og ikke telefonkontakt. De må gjøre det i adferdssaker som rettet mot ungdommen, og de må gjøre det i saker om tvangsadopsjon. De partene som møter i fylkesnemnda offentlig part, som barnevernstjenesten, og så det de private parter, som mor og far og eventuelt barn over 15. Også foreldre kan bringe saker inn for fylkesnemnda. Det gjelder der hvor barnevernstjenesten har akuttplassert barnet, det kan de klage på, og få en veldig rask behandling i fylkesnemnda. Der hvor det en omsorgsovertagelse, så kan de be om tilbakeføring, og der det fattet vedtak om samvær som de mener ikke riktig, så kan de be om en ny vurdering av samværet. Barns rettigheter viktig. Når de blir 15 år, så kan de være såkalt part i saken. Det betyr å delta på lik linje med de voksne. Når de over 15 år, så har de rett på egen advokat. De har rett til å være med på lik linje som foreldrene. Delta i forhandlingsmøte, få innsyn i alle dokumenter. Og sånn sett representere seg selv. Om du vil flytte hjem til mamma? Eller vil du det? Nei, jeg vil ikke det. Og det betyr at alle barn skal høres, helt uavhengig av alder. De har en rett fra de 7 år til å bli hørt av enten nemndsleder selv eller av en talsperson. Ja, vi vet at mange fosterforeldre føler seg mer ansvarlige og mer involverte enn det de juridisk sett har rettigheter til.
Fosterforeldre har et ganske stort engasjement i disse sakene, men i barnevernssaker så er de kun, rollen deres er kun å være innkalt som vitne og belyse det de har sett som fosterforeldre. De har ikke dokumentinnsyn, og det betyr at det er ikke innsyn i dokumenter som omhandler foreldrene eller som omhandler barnet. Fosterforeldre kan ikke fremme egen sak til fylkesnemnda for barnevern og sosiale saker om for eksempel adopsjon eller reduksjon av samvær. Så skal jeg gå og legge meg, lille venn, men ja, se på Justin Bieber og spise chips. Hvis barnevernstjenesten ønsker å flytte et barn vekk fra et fosterhjem av ulike grunner, så kan fosterforeldrene henvende seg til barnevernstjenesten og be om å få partsrettigheter. Dersom barnevernstjenesten ikke er enig i det, så kan de be om dette fra fylkesnemnda. De tungtveiende grunnene som gjør at fosterforeldre kan få partsrettigheter, er langvarig plassering. Særlig der kanskje hvor barnet har vært plassert veldig ungt og har bodd der over tid. Og så er det jo da den tilknytningen som da har blitt etablert, ikke bare til fosterforeldre, men kanskje også til mennesker i miljøet der de bor. Mange fosterforeldre engasjerer gjerne egen advokat for å få hjelp til denne klagesaken. De kan også engasjere advokat gjennom fagforeningen sin, eller de kan ta kontakt med en av samarbeidsadvokatene til Norsk Fosterhjemsforening, og der får de en medlemsrabatt. Gis fosterforeldre partsstatus, så kan de klage på flyttevedtaket til fylkesnemnda, og så blir det behandlet der. Da får fosterforeldrene fri rettshjelp når de har blitt part i denne saken. De kan fritt finne den advokaten de ønsker å ha, men hvis de ikke finner noen, så bistår fylkesnemnda med å oppnevne en advokat. Advokatutgiftene betales av det offentlige. Vi har fått klagerett. Ja. Endelig! Selv om fosterforeldrene blir part i denne saken, så får de ikke innsyn i hele barnets mappe. De får bare innsyn i de dokumentene som er relevante for flyttevedtaket.